Handbjart, baronkir, kvågon, tusper og ko. De satser som fan på en ny TV 2. Og der skal det bare bli hummer og spill. Så nå får vi høymesse kveld etter kveld. Det blir moro, ja, jøss. Både spenning og grøss. Når Jan Otto i farver leser været til sjøss. Og detektiven fredag blir så spennende som faen. Der ligger Henny Moan kvært og nydrept på sofaen. På lørdagskvelden blir det ikke mer dynasti. For Bert Erik Thoresen må skaffe jobb til søstra si. Og gryta han skal gå av, men vi har jo Ada Hauge. Hun ligger i akvariet og illuderer drauge. Når sendinga er over og det endelig blir kveld, så senderen Harald Tusberg prøver bildet med seg selv. På tirsdag blir det dramatikk med Ullmann kledd i sort. Så kommer en reprise hvor han Hafslund spiser lort. Ja, da kan Sammy Davis bare gå og legge seg. Det er mye mer fres i Birgit Strøm og Tintun Tei. Nå blir det gyllene tider snart for Norge gledes sjokk. Når fjernsynsdoktor Einar viser tarmslynger og brokk. Som sexsymbolet Linda Evans bare amatør. Nå Espelid tar luffen fram og rister litt på glør. Og så kommer sportsrevyen med Ann Jonsen som prater om turen. Og da flirer hele byen, for han Øyvind er godt over kuren. Han er ikke noen stor kommentator. Han veit ikke forskjell på fotball og ski. Så nå syns jeg fordundre meg han skulle få fri. Ja, i hvert fall fra sportsrevyen. Og jokkmokk, jokke og karasjokk, ahoy. Og voi, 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 Kåre Willoch, diddeloy. Og jokka, ja, og USA. Og president Reagan, og jodelandela. Når nettene blir lange og kulla setter inn, så spretter en Sverre Tinn og fram med Moseboken sin. Hvis ingen går på fylla, men passer seg for den, skal Bratterud med salmeboka slå igjen. Å, heisann og hoppsann og faller aller av. På julekvelden da skal unger slås, halleluja. Og første juledagen, da sitter vi og ser at biskop Råflott ligger på alteret og ber. Og senere på dagen, etter masse salme, sa han. Så får vi se gjest Bårdsen for 106. gang. Og så kommer Åse Kleveland, så utringa gitt at det gokke an. Med puppestell som står i spenn, fordi hun skal møte sin elskede venn. Han Frank med sveis og smilehull, som klapper av Åse på baken. Så synger hun og bellmantull med leppestift helt ned på haken. Og så kommer Birgitte Grimstad inn og gjøgler hele året. Og gauler fæle viser av han Petter Dass. Og så kommer Harald Sveit som bestandig er, som fjonge på håret. Og lager show om sin sykdom og død og flass. Og nå ser vi frem til det neste fest. Hver dag klokka fem kommer filmen med en gjest. Og fjerde
Vitsvar!